Takk, takk. Ja. Ja, hjertelig velkommen både til dere som her på foto.no og dere som ser på via stream. En eventyrlig makroverden. Makro jo utrolig gøy. Og det som spennende med makro det at det først når du kommer ned på bakkenivå at du plutselig oppdager motiver. Og makrofotografering handler veldig mye om det å være nysgjerrig og litt tenke liksom, hva kan jeg få til her? Sånn som på det bildet som dere ser her, det en vannflate hvor skyene reflekteres mot, så det blir hvitt. Så jeg sto ved den dammen, og så tittet jeg og så tenkte, hva kan jeg få til her? Så oppdaget jeg plutselig at hvis jeg tok hånda mi sånn, så ble det en skygge til hånda. Og da kunne jeg se bånden der hvor skyggen falt. Så tok jeg kamera i andre hånda, og så tok jeg et bilde. Sånn at det litt det handler om å være nysgjerrig. Og jeg synes det fantastisk det å bare gå ut og bare overlate alt til tilfeldigheten og bare krype rundt og ta bilder. Jeg tenkte sånn i starten bare nevne at det finnes to måter å jobbe med makro på. Det ene skattejegeren der alt overlatt til tilfeldighetene. Og det synes jeg litt gøy for at du trenger ikke å planlegge noe eller ta med deg masse stersh. Det bare å ta med kamera et makro og stupe ut i det. Og så har du den andre delen. Det den der nerdete tingen der ingenting overlatt til tilfeldighetene. Og det litt artig det også, men det en helt annen greie enn. Og da jobber man inne. Og det bildet her, det tatt en vanndråpe, og så dette ikke noe perfekt bilde, jeg har bare gjort det og testet en gang. Men det holdt en kaffekopp som det står OM System på bak vanndråpa for å få refleksen i den. Og dette sånn en liten vitenskap nesten, dette her. Og oppsettet her jo noe av dette her. Dette bare sånn helt amatørmessig med noen klyper og ståltråd. Det finns masse remedier du kan få kjøpt, sånn at du kan holde lommelykta med en sånn sak som det her. For det litt viktig å lyse på den blomsten i bakgrunnen hvis du skal ha da en dråpe som den reflekterer i. Så har du da holdere for å holde diverse remedier her. Og i tillegg så kan du holde blomsten også med sånne klyper. Og hvis du går inn på YouTube på nettet og søker etter Reflection in Water Drops, så finner du masse videoer om dette her. Så dette er noe man kan drive med på vinteren og sånne ting, og jobbe med denne type foto. Og da kan man handle litt blomster og sitte og jobbe med dråper og refleksjoner og alt mulig rart. Og det fine er jo det at du blir kjent med utstyret ditt og kan på en måte lære det ordentlig å kjenne. Men vi skal ut på skattejakt og jakte på motiver, og da er dette de objektivene jeg bruker veldig mye. 12-100, 90 makro, så har du da 30 og 60 makro. Og det er jo disse makroobjektivene man bruker for å komme virkelig tett på. Men også 12-100, som jeg bruker mye. Er det mange her som bruker OM-system? Det er en god del, ja. Så bra. 12-100 er jo et objektiv som veldig mange er veldig glad i. Og det å bare rusle ut med den, se til motiver, det er utrolig gøy. Og det fine med 12-100 er jo det at det er en zoom. Det betyr at du kan zoome litt ut og litt inn, og zoome ganske tett inn på motivene, sånn som her. Så her står jeg og fotograferer noen bobler i bekken som kommer nedover, og så sprakk den bobla. Og så ble det et lite bilde av fotografen. Og det var litt nysgjerrig også. Her en bekk som renner over noen steiner. Og så dannes det da veldig flotte mønster i denne bekken. Her det da lav kveldsort på fureskogen bak, som skaper da litt varme toner iblant alt det andre her. Og så dukker det opp mye rare figurer og sånne ting. Tatt av med da 12-100. Og igjen så er det jo da kjekt dette med zoom, fordi at du da kan zoome inn på diverse figurer og mønster som dukker opp i bekken, sånn som her. Og for meg så er liksom makro og nærfoto, det går litt i det samme, fordi at i det du på vei ned for å ta makro, så oppdager du nærmotivene, så må du også ta de også. Så det å både ta nærmotiver og makromotiver synes jeg er veldig, veldig spennende. Det forrige bildet var jo tatt på et 60-delssekund. Dette bildet her, det har det tatt over 1000 år å lage. Dette en over 1000 år gammel eik, så det en tjuke der. Så den har stått der en stund. Og så det da diverse mønster i denne tjuka. Så jeg sto der og kikket på den der og jøsse navn, tenkte jeg var det litt av noen mønster og det, figurer og greier. Så det det å bare kikke og se. Så kan man da finne mye spennende. Dette tatt da med 90 makro, den nye til Olympus, eller OM System som nå heter. Tatt på Blender 8. Og jeg bruker da ofte Blender 8 for å få litt mer dybdeskarphet på motivet. Igjen, samme eika. Det er Mollestad eika. Og noen går litt unna og ser på en stor eika, mens jeg krabba litt tett på for å se om jeg kunne se noen insekter eller noe annet. Og så oppdager man disse fine mønsterne her.
Og så bruker jeg da som sagt den 1200 også mye. Det å gå langs en bekk og finne is hvor kveldslyset reflekterer sånn som her, hvor du får disse fine blandingene med kaldt og varmt. Og så får du teknisk gode bilder med den 1200, fordi bildet blir skarpt fra A til Å. Det er liksom ikke noe problem å ta bilder med det objektivet. Veldig god bildestabilisering og sånne ting. Så veldig kjekt altså å bruke det objektivet. Her er et nytt ismotiv. Kveldslys som lyser på vannet og skaper da litt varme toner imot disse kalde. Og det er tatt da håndholdt på et 1/13 sekund. Og det gjør at du får disse litt lange lukketidene som gjør at vannet blir litt sånn slørette. Også 8 mm fisheye kan du bruke for å komme tett på motiver. Her er en øyenstikker i soloppgang. Det er tatt et lite kjern rett innenfor der jeg bor. Og 12-40-28 kan du bruke til å komme tett på motivene, sånn som her. Og det kan være kjekt hvis du skal ha med litt mer enn bare å gå clean innpå. Det å ha med litt miljø også kan være fint på litt bilder. En blåveis fotografert da med 1240. Du kommer ganske tett på med 1200 også. Og her fikk jeg veldig god skarphet i alle dråpene. Og litt av trikset med å få god skarphet i dråper sånn som her, det er å få fokusplanet, det vil si at kameraet står plant med motivet. Så hvis motivet ser sånn ut, så prøver du å ha det helt plant imot. Hvis det blir sånn, så får du bare liksom den ytterste delen skarpt. Så det gjelder å få kameraet plant imot motivet for å få den skarpheten. Og her er det kjekt å ha 12-100 når et blad kommer forbi, sånn som her på en bekk, hvor du kan zoome inn på bladet og så bare ta bilder. Og her kjører jeg faktisk serieopptak og kjører masse bilder for å få, så jeg er sikker på at jeg får noen der hvor alt sitter. Så den kom flyvende forbi med masse dråper på, og da var bare fotografen, yes, takk! Så er det bare å fyre løs. Og her er en vannnymfe som har tatt kvelden, ligger og flyter på et vann. For å få det bildet der, så kunne jeg ikke bruke 1200, for jeg er veldig tett på, og da brukte jeg 60 makro, og noe som heter fokusstabling, eller fokusstacking. Det vil si at han tar opp til 15 bilder, hvor han flytter fokuset bakover, så du får hele den vanndymfa der skarp. Mens her igjen, så har jeg brukt 12-100 på 12 mm, og da har du veldig god nærgrense på den 1200 mm. Og så kan du bruke da for eksempel 304 pluss konverter, tatt på et 1/20 sekund på frihånd. Så det er mange kombinasjoner her som gjør at du kan komme veldig tett på motivene. Til og med 150-400 kan du bruke på svalestjerten her, Norges største sommerfugl. Eller 60 makro, sånn som her. Sommerfugler er jo fantastisk vakre og fine å fotografere, og ofte trenger du ikke å komme så mye nærmere enn dette. Da har du på en måte fylt søkeren med sommerfuglen. 1200 blåveis. Her er vi på 12 mm. Og nærmere kommer du ikke med den 12-100. Det som skjer er jo det at nærgrensa øker når du begynner å zoome inn. Da må du trekke deg litt tilbake også, sånn at du må derfor over på makro for å komme enda tettere på. Sånn at skal du tett på med 1:1, så er det da 90 makro. Det er da 30 makro og 60 makro. I tillegg så kommer jo da 90 mm 2:1, så du kommer faktisk enda tettere på med den 90 mm. 1:1. Tatt med 60 makro og fokusstabling. Den har satt såpass rolig, så jeg kunne faktisk gå et lite hakk nærmere med 60 mm uten at den fløy. Og da kom jeg så tett på. Og du har også brukt da fokusstacking eller fokusstabling i kamera. Og da får du en ferdig stacka fil ut som ser sånn ut. Og det er eneste måten å få den økte dybdeskarpheten på.
Så er det noen som lurer på dette med stacking. Hvordan er det det fungerer? Eller fokus stabling. Vel, det fungerer slik at hvis du har maveren her, så tar kameraet og legger til fire step foran der du setter fokus. Og så fortsetter den og legger til bakover, opp til 15, sånn at du, litt avhengig av hvor mange bilder du velger. Velger du 8 bilder, så tar den et par bilder foran og resten bak. Så det er litt avhengig av hvor mange bilder du velger. Så du kan velge opp til 15 bilder. Og veldig ofte bruker jeg da 15, for jeg synes det er fint å få den ekstra dybdeskarpheten. Og det som skjer da, det er det at det området vi ser her, skravert, det blir skarpt. Alt foran er uskarpt, alt bak er uskarpt. Du får et lite skarphetsområde. Så det er utrolig stilig, for du får dus bakgrunn, dus forgrunn, og så får du et økt skarphetsområde. Og så er det så kjekt at kamera gjør dette her ferdig til en JPG til deg, så det er helt topp. Hvor mange step velger du? Jeg bruker veldig ofte 15 step. 15 step, ja, men det er to valg der, er det ikke det? Jo, jeg kan, det skal jeg komme tilbake til. Ja. Du går inn her på meny 2 på disse her tekniske modene med high-res shot, live ND, focus stacking. Velger focus stacking. Trykker du på den her, så kommer det opp et nytt vindu hvor du kan velge da hvor mange shots du vil ha, hvor stor avstand du vil ha mellom hvert shot. Og der det står, ser det står 2, det er da avstand mellom hver av de punktene. Så hvis du bruker blender 2, 8 eller 3,5, så er det greit å ha et lite tall. Velger du blender 5 eller blender 8, da kan du ha et større tall, fordi at du da får du større dybdeskarphet på hvert opptak. Sånn at det på liten blender, liten dybdeskarphet, hvert opptak blir da veldig smal, og da må du også ha et lite tall der sånn. Så det er ikke noe mer hokus pokus enn det. Bare sette opp det her i kamera. Nå har vi jo disse her veldig avanserte kameraene som er utrolig fine, og de kan brukes på veldig fine måter, men veldig mange av oss er ikke flinke nok til å sette opp kamera sånn som det er tenkt. Sånn at i stedet for å gå inn i menyen her hver gang du skal bruke focus stacking, det er ikke nødvendig. Det du kan gjøre er å legge focus stacking på den knappen der. Og da er det bare å gå på den tannhjulet på kamera, hvor du kan gå inn og se på alle knappene, og så bare trykker du at den knappen der ønsker jeg å ha focus stacking på. Så enkelt. Når du da krabber rundt og ønsker å ta focus stacking, trykker du inn den, så er det aktivert. Holder du den inne, så vil du kunne på en måte sette hvor mange punkter du vil ha og så videre, og generere det. Så det er veldig smart å bare sette det på en knapp, sånn som her. Sånn at jeg har jo satt opp kamera på den måten her, at jeg har ulike custom mode. En for fugler i flukt, en for ProCapture landskap, nattfoto er på B, og så har jeg satt opp makro på C3. Og det fine her er jo det at hvis du da skal ut og fotografere makro, så setter du den over på C3, og da har du egentlig alle de innstillingene som du bruker i makro ferdig satt opp på kamera. Du har single autofocus, du har stabilisering ISA, ISO 200, du har satt opp alt dette her, og du har også da focus stacking på en egen knapp. Og single autofocus er veldig kjekt når du skal på en måte bare ha fokus på den lille støvbæreren der sånn, for da kan du sette fokus akkurat der du ønsker. I stedet for å ha sånn som på fugl, hvor du har flere punkter. Så da blir det noe annet på fuglefokus, da har du flere punkter du velger. Mens her så er det veldig kjekt med single fokus. Og i tillegg så ligger da fokus stacking på en egen knapp i custom mode 3. Så sånn kan du på en måte skreddersy kamera til ulike mode som du er ute og fotograferer. Sånn at når jeg da er ute og rusler og kommer over den øyenstikkeren som ligger på vannet der, så vet jeg det at jeg må bruke focus stacking for å få den dybdeskarpheten jeg ønsker, og tar da det bildet med 15 bilder som flytter fokus bakover, sånn at jeg får flyttet fokuspunktet hele veien. Uten det så hadde jeg bare fått hodeskart eller en liten del av fronten. Tatt da med 60 mm, 2,8. Dette er tatt da med 90 mm makro, ny til OM-system. Tatt på blender 5, ISO 800. Og her har jeg også brukt fokus stabling, eller fokus stacking. Sånn at du trenger ikke å bruke stativ alltid for å bruke fokus stacking. Det er mulig faktisk å ta ting som er nesten i bevegelse. Her stoppet maveren et bittelite mikrosekund, og det var akkurat nok til at når jeg tok bildet, så klarte den å ta de 15 bildene og stacke det
før mæveren da beveget seg igjen. Sånn at har man litt flaks og har prøver, så kan man faktisk få til den type ting også. Med bare ett bilde her sånn, så ville kanskje bare et lite øye på den der mæveren vært skarp. Sånn at det å få den ekstra dybdeskarpheten er veldig, veldig kjekk altså. Og det er 1:1, og det er jo det kjekke med disse makroene, at vi faktisk kan fylle søkeren med motivet sånn som her. Mange lurer jo litt på hva er 1:1 egentlig. Vel, 1:1. 1:1, det er 1 cm vises som 1 cm på sensoren. Så hvis den mæveren er 1 cm, ja, da viser den som 1 cm på sensoren. Så det er ikke mer vanskelig enn det. Og så har du da 2:1, som er da det som er på 90 makron. Den har en liten switch her, sånn at hvis du på 1:1 føler at du ikke er nær nok, så bare dytter du den over, og da er du plutselig over på 2:1. Og da ser vi at han forstørrer seg opp 2:1. Da blir den plutselig litt større. Og det er utrolig kjekt da, for da har du plutselig et veldig bra verktøy i det objektivet her. En fullformatsensor ser sånn ut, og en maver på 1 cm, den blir fortsatt 1 cm på en fullformatsensor. Og her ser vi litt av fordelen med en mindre sensor, fordi du fyller da sensoren mye bedre. Og 4:1, det er jo ganske kult da, fordi at objektivet her har støtte for både 1:4-konverter og 2x-konverter. Da får du plutselig, ja, da begynner det å bli ganske tett på den maveren, for å si det sånn. Så du får ganske god forstørrelse med den 90 mm her sånn. Noe spørsmål? Har du prøvd det 2x på den der? Jeg har ikke prøvd det. Så, men behovet kommer helt sikkert. Og vi ser også på fuglefoto hvor kjekt det er å ha en sensor som er litt mindre, for den fylles jo mye lettere. Du trenger ikke ha disse store, tunge telene for å fylle pipipen på sensoren. Så det er jo en fordel. Og det er derfor vi bærer med oss mindre også. Og hvis vi ser på sensoren til en iPhone, som vi ser i midten der, og vi vet jo det at de kan levere ganske fenomenale ting, de sensorene, så har jeg alltid tenkt at hvis den klarer det, altså da er det i hvert fall mulig med de to andre størrelsene der å få til ganske mye, og i hvert fall med Micro 4-3. Så det er ganske spennende, synes jeg, å ha de fordelene. Samtidig som man vet at det er veldig mye som bor i den sensoren. Men så har vi dette med dybdeskarphet da. På 90 mm, hvis du har mæveren her, og du står på nærgrensa på 22,4 cm, da har du en nærgrense som er 0,4 mm. Altså vi er under en halv millimeter i dybdeskarphet. Og derfor så er det sånn at hvis du fotograferer mæveren forfra, så vil du bare få litt av antenna skarp. Derfor er det om å gjøre å få det fra siden og få det i plan, sånn at du får med mest mulig av mæveren. På 60 mm så har du nærgrense på 19, og den har 0,6 i dybdeskarphet. Og det er ikke mye det heller. Og det er derfor vi bruker fokus stacking, slik at vi kan på en måte få enda mer dybdeskarphet på bildene. Så når vi tar 15 bilder, så tar den 15 bilder med en liten dybdeskarphet, og så flytter den det bakover. Så får vi da økt dybdeskarpheten på den måten. Så det er ganske kul greie. 30 makron, den har jo da litt mer dybdeskarphet enn 90 mm og 60 mm. Her sitter det en blåvinge på fingeren, tatt da med denne 4. Så her holder jeg den der, og så har jeg kamera her og tar bilder. Så det er gøy å ha den 30 mm. Det er muligheter å få litt mer med på bildet, samtidig som går litt nære, sånn som her, hvitveis underfra, opp mot himmelen. Og her, litt mørk blå bakgrunn på den blåveisen der. Og her har jeg gått veldig tett på blåveisen. Kanskje noen som reagerer på at den er hvit, men det finnes noen hvite utgaver av den blåveisen også. Og her kan du gå enda tettere også da med 30 makro. Vi ser jo det at den hvite blåveisen har disse her farvede, fine støvbærerne som på, vanlig på blåveisen. Også 30 makro.
Veldig mye handler om dette her, å få en fin og ren flate med fine duse bakgrunner. Så er det noe med lyset også, at du har litt dus lys. Gjerne litt sånn halvoverskyet vær. Her brukte jeg 30 mm for å nettopp få litt ekstra dybdeskarphet på den vannymfa der. Fantastiske detaljer i vingene når du kommer så tett på. Også 30 mm. Soldog. Og alle disse bildene er tatt uten stativ. Og det synes jeg er ganske befriende. Å bare kunne krabbe rundt og ta bilder uten å ha noen stativbein som dunker borti både her og der. Så ser man bare etter bakgrunn og prøver å få til noe litt spennende reflekser. Og her er jeg tatt i motlys, og da sola litt solstråler rett imot. Edderkoppnett. Her måtte jeg over på 60 for å unngå å bli våt, for dette var ute i et vann. Den hadde bygd nettet som speiler seg i vannet. Og her ville jo da 90 mm vært veldig kjekt da. Men det hadde jeg ikke den gang. Nå har jeg det. Og så mer edderkoppnett med speilinger og reflekser. Vannymfe. Det å komme ut en tidlig morgen og finne disse dekt med vanndråper er en utrolig opplevelse. Altså, det er noen få dager hvor det er utrolig fint ute. Tatt med 62,8. Og her har vi da såkalt tandempositur på disse. Og her er også det å jobbe litt med å komme i plan med kamera, sånn at du får kamera i plan med de to som sitter der, for å få best mulig dybdeskarphet så den sitter. Og denne er på vei ned, strået. Vi skjønner jo godt hvorfor den har de farvene. Den prøver å kamuflere seg så godt den kan. Og det er også med fokus stacking. Så fokusstackingen var raskere enn den larva der. Og her har den kommet ned og titter seg litt rundt og ser om det er noe å ete på. Så her ligger jeg helt nede på bakken og følger den på vei ned. Her har den begynt å kose seg litt. Og så fokusstacking her for å få den dybdeskarpheten. Vi ser jo her de detaljene du får fram med denne teknikken. Fantastisk gøy. Så det er bare å fyre løs med fokusstacking. Kommer ut en sånn JPEG-fil av kamera som er helt topp. Så dukker opp andre ting når du ligger der på magen. Plutselig kommer en frosk og steller seg opp og med fin positur, så da var det bare å ta bilde av den nå. Jeg hadde jo makro på, så det var bare å fyre løs. Og her har jeg valgt å ta med litt av himmelen, da, i og med at han kikker litt opp. Så ser vi hvor fin og dus bakgrunnen man får også med denne 60 makroen. Ser ut som en alien. Det er en øynestikker som har forlatt skallet sitt på måsene. Så her var det jo ypperlig for fokusstacking. Og få fram den fine skarpheten og detaljene her. Det er det. Selvportrett. Her er en annen alien som har krabbet opp på et strå. Og som er fokusstacking. Man blir jo liksom hekta på det med fokusstacking. Få fram de detaljene, så er det bare sånn, wow. Jeg sendte den for å få navnet på, nå husker jeg ikke hva navnet var, men han sa det, han som fikk bildet, han biologen, at han hadde aldri sett et så skarpt bilde av han, så han hadde problemer med å identifisere den, for han var så skarpt. Vannkall. Ja, vannkall var det, ja. Ja. Men en gang så var det sånn, hva er det for noe, liksom, tenkte han. Så er det dette med blåveis, da. Man må jo prøve litt nytt hvert år. Og her sto jeg og klødde meg litt i hodet og tenkte, hva skal jeg gjøre for noen år da? Tja, vi prøver oss først med en dobbelt eksponering. Da tok jeg først et bilde hvor jeg beveget kamera på skogen. Først tok jeg et skarpt bilde av blåveisen, og så et hvor jeg beveget på skogen i bakgrunnen, og så la de to seg opp på hverandre, og stekker det sammen i kamera. Og da får du en fokusstacking.
Da blir det to bilder som smelter sammen til ett. Så det er også en sånn teknikk man kan leke seg med, enten to, tre eller fire eller flere bilder, og som da på en måte smelter sammen til ett bilde. Så det er en veldig spennende teknikk å bruke. Og gjerne da kombinere med det at man beveger kamera også. For det er liksom, alt er lov. Her er det bare å kjøre på. Du sa i kamera? I kamera, ja. Da velger du, da bruker du... Multieksponering. Ja, multi, ja. Mm. To eksponeringer. Ja, du hadde et spørsmål på det forrige, eller? Ja, på det forrige. Når du tar den der og vipper opp på den første eksponeringen din, ja. Da er jo egentlig blåveisen også med på det bildet, og burde du hatt noen sånn lyse blåkanter rundt den blåveisen? Neida, den blir sånn som... jeg tok først bildet av blåveisen, og da vil den bli på en måte limt oppå det andre... Nei, da vil det andre bildet bli limt oppå blåveisen. Den smelter bare sammen. Jeg bare tenkte når du drar oppover... Nei, fordi at da var ikke blåveisen der. Sånn at det første av blåveisen, og så snur jeg meg vekk fra blåveisen, og så tar jeg skogen, og da limer de to seg oppå hverandre. Ellers ville det vært som du sier, at du ville ha sett bevegelse på blåveisen, ja. Så du kan snu deg vekk, og så kan du ta noe helt annet oppå det første bildet. Og sånn kan du gjøre med flere bilder, du kan ha 10 bilder oppå hverandre. Så det kan bli ganske artig. Veldig fin teknikk. Dette er tatt med 90 makro nå i år. Et vissent blad som... jeg la opp på en blåveis, tatt da med 90 mm. Og det er også tatt med fokus stacking for å få mest mulig skarphet i planet. Blender 8. Og sånn ser jo svalestjerten ut ofte når man ser den. Sitter sånn i terrenget. Og da er det bare å be til høyere makter om at det sitter rolig. Så jeg kommer helt bort med 60 makro. Hvis du ikke har da 150-400 på, eller noe annet på. For det er jo gjerne det at du vil såpass tett på. Det er litt forskjell på liksom å få en sittende der alene, mot det å komme litt tett på, sånn som her. Så her var jeg litt fornøyd, jeg kom så tett på med 60 makro. Men det er ikke noe garanti for det, sånn at det å ha 90 der, det er veldig kjekt altså. Og her, det er jo slik at fotografering, det handler jo mye mer om det å få skarpe bilder. Cameras don't take pictures, photographers do. Cameras are just another artist's tool. Så det er også litt å tenke på, at det er liksom ikke bare det at de skal ha skarpe bilder, men det er også lov å leke seg. Ta en uskarp blåveis hvis man har lyst til det, sånn som her. Utfordringen er jo litt dette med å huske å sette kamera på manuell fokus når du tar et sånt bilde, da. Fordi at ellers så stiller jo kamera skart når du tar bildet. Og igjen så handler det litt dette her om at dette redskapen som vi har da for å leke oss med, vi må på en måte gjøre litt med det. Og når du er litt i modus for å skape bilder, så er det liksom ikke det første du tenker på at jeg må sette den over på manuell fokus for at jeg skal gjøre det. Det er mye bedre å bare kunne ta fingrene bort, og så bare stille uskart, og så ta bildet uskart. Bruke fokus når du har lyst til å bruke fokus, uten å måtte gjøre noe mer. Og for å gjøre det så må du sette opp kameraet litt. Men det er ganske enkelt. Sånn som her på den sommerfuglen her, her ser vi et godt eksempel på hvor mye dybdeskarphet du har hvis du ikke bruker fokus-tracking. Manuell fokus for å stille skarpt på øyet på den sommerfuglen kan være ganske kjekt. Og jeg tenkte jeg skulle si litt om det. Fordi at for å få en sømløs overgang mellom autofokus og manuell fokus, så overstyrer jeg, som jeg nevnte, autofokus manuelt. Og det vil si at jeg både kan bruke autofokusen og jeg kan styre manuelt. For å gjøre det så går man inn i AF-menyen, punkt 2 her, AF pluss manuell fokus, on. Det sier seg litt selv at da har du muligheten til å gjøre begge deler. Det synes jeg er veldig kjekt. Og så har jeg deaktivert manuell fokus-klutchen, slik at jeg da er helt fri til å kunne styre autofokusen sånn som jeg vil. Jeg kan bruke autofokus når jeg vil, og styre manuelt når jeg vil det. Stille fokus manuelt. Da kan det være greit å ha litt hjelpemidler. Vi har noe som heter manuell fokus assist. Og her er det noen hjelpemidler man kan bruke. For eksempel peaking. Peaking, det vil si at når du stiller manuelt, så kommer opp sånne skraverte streker der hvor du stiller manuelt skarpt. Og det kan være veldig avgjørende hvis du på en måte skal ha veldig kritisk for hvor du skal ha fokusen. Og da har du dette med peaking settings, hvor du kan sette da peaking color, for eksempel rød, svart eller en annen farge.
Og du kan sette highlight så den er ordentlig, så du ser den godt. I tillegg så har vi noe som heter fokusindikator. Hvis du setter på den på den, så vil du, når du vrir på den, så vil det komme opp et fjell på ene siden og en blomst på andre siden. Og da er det veldig lett å se om du zoomer riktig veien, sånn at du flytter helt. Og når du har zoomet deg helt inn på blomsten, så vet du at du er på nærgrensa. Og da kan du bare bevege deg sakte frem og tilbake, og så finne fokus, uten å måtte stille noe mer. For da er du på nærgrensa. Så det å ha på den fokusindikatoren er også veldig greit. Og i tillegg så har vi noe som er et forstørrelsesglass. Den kan du legge på siden av okularet der. Når du trykker inn den, så får du forstørret opp det bildet 100%. Så kan du stille skart og få opp den pikingen. Det betyr at du virkelig kan legge fokus nøyaktig akkurat der du vil. Så her er det noen fine hjelpemidler for å få stilt manuelt fokus helt perfekt. Og da er det jo bare å trykke i vei, og så blir bildet sånn. Så tenker man, hva pokker, ikke sant? Fordi at det fokus ligger her fremme. Så det vi må gjøre, det er jo det at vi må skru av fokuseringen foran på den knappen her, og så flytte fokus bak, som jeg bruker, og veldig mange andre fotografer bruker, noe som heter bakfokuseringsknapp. Så når OM1 kom, så hadde den en dedikert AF-on-knapp bak. Yes, tenkte jeg. Fantastisk. Det har jeg brukt hele tiden. Og jeg får helt magasår hvis at kamera begynner å fokusere hver gang jeg skal ta bildet. Jeg vil ha kontroll på fokuseringen, slik at jeg kan stille skart og gjøre alt det, og så tar jeg bilder uavhengig av at fokus begynner å bevege seg. Og dette er enkelt å gjøre i kamera. Du går på AF der vi var i stad. AF by half pressing, hvis du går på den, så kan du skru av der og sette av no, at den ikke skal fokusere. Da vil den ikke fokusere på knappen foran, men på den bak. Så igjen så tar man litt kontroll over kamera og får tingene sånn som man vil ha det. Det er en liten sånn smaksak, men jeg bruker det hele tiden, og veldig mange andre fotografer også er glad i å bruke bakfokusknappen her. Og da, når du tar bildet, så skjer ingenting med fokusen. Og dette er også veldig kjekt når man jobber med dyr, for eksempel, sånn som her. Grevlingen titter fram i gresset, stiller skart bare manuelt litt, og så tar man bildet. Og så begynner ikke kamera å fokusere i det hele tatt. Da kan du ta bildet samtidig som du stiller litt skart. Og her ligger det å fotografere soldoggen, tar bildet, stiller skart, og jobber da helt uavhengig av å ha noe autofokus som starter når jeg tar bildet. Men det å ligge her og fotografere soldog i motlys, det er herlig. Det eneste problemet er at du blir våt. For den vokser der det er grassalt vått. Så du er gjerne våt fra topp til tå nesten når du kommer hjem fra en sånn økt. Men det er det verdt når man har sånne motiver da. Og hvis man ikke har fotografert soldog eller funnet det tidligere, så er det slik at det beste trikset da, det er å legge seg på maven og stikke nesa ned i måsen, så kan det hende du ser den. For det at hvis du bare står sånn halvveis ned og ser etter den, så ser du nesten ikke. Du må helt ned, altså den er bitteliten. Den er vel også kjøttetene, er den ikke? Det er kjøttetene, Norges... Det kan hende at det ligger en insekt der. Det kan hende, hvis du er heldig. Kanskje det er et stort insekt, en stor flue. Litt større sjanse å se den. Så dette bildet tatt for noen dager siden, tidlig ute om morgenen. Solen er i ferd med å stige opp i horisonten. Himmelen farges. Det er en herlig følelse. Svarttrosten plystrer. To paringslyste ekknoren driver og fyker opp og ned på et furutre. Og det er bare helt fantastisk det å være ute sånn en tidlig morgen. Og så, etter hvert, så kommer da lyset og treffer da første vårgrønne bladene også. Det er en fin opplevelse det å være ute slik. Og her har jeg brukt da 150-400. Kjekt å bruke litt tele på en sånn type motiv. Så får du fram litt av disse refleksene til lyset som kommer inn her tidlig om morgenen. Igjen, første løve. Det er en stund til vi får dette i Nittedalen. Så dette er litt lenger sør. Men det er helt nydelig med dette vårgrønne løvet. Etter hvert så treffer han også skogen i bakgrunnen. Mens blåveisen da henger litt med hodet, så får man da denne fine lyset som treffer skogen bak. Så kan man bruke det som en bakgrunn. Dette er også tatt da med 150-400. Så går man da bare tettere på, også tatt med 150-400. Så man kan gå ganske så tett på med den også. Det er fint å bare være ute sånn tidlig på, og så er jeg helt alene i blåveisskogen og bare krabber rundt der med sekken full av masse objektiver, og bare plukke det objektivet man har lyst til å bruke.
Blåveis. Det her har Jensen vært ute med en liten dusj. Den sto så fint i motlys, og så hadde jeg en liten dusj, liten sånn sprayflaske i bakhånd, så jeg tok og ga en liten dusj i motlys. Så fikk man da litt effekt av det også. Måtte leke seg litt i år også. Tatt av med den 90 makron. Så her holder jeg faktisk makron i ene hånda, og så dusjflaska i andre hånda. Så den fikk seg en dusj, den blåveisen der. Men det er jo litt det å være skattejeger. Gå rundt og lete, kikke. Her finner jeg en liten møll som ligger på en liten vann. Alt er interessant å gå langs sånne små kjern og se hva du finner. Og her var det noen dråper på noen blader. Aldri sett hverken før eller siden så finne dråper. Men her kan jeg love dere, det gikk noen 100 bilder. Veldig, veldig spennende da å stå her og fotografere. Da tenker man ikke over at man har vondt i ryggen etterpå eller noe sånt nå. Det er bare tida går. Og så fant jeg en øyenstykkevinge som lå og fløyt i vannet. Tatt da med 60 makro og fokusstacking. Og det er da litt for å få alle de detaljene. Det er jo fantastisk da, når du ser det mønstret i den der vingen til en øyenstikker. Det er litt gøy å få fram de detaljene. Geitrams i fint lys. Kan liksom ikke la være å ta bilder når man går forbi. Og her har vi en liten luring. Dette er tatt uten stacking, mens det neste bildet er tatt da med stacking. Så kan man se litt forskjellen, og man får fram litt mer detaljer. Vet ikke om dere ser edderkoppen som lurer under blomsten der, ja. Den har fått en skikkelig godbit der, sånn. Og her har den satt tenna inn. Og det er også igjen med fokusstacking da, for å få fram alle detaljene. Tatt med 60 makro. Så hender det lurer, kommer noe langs bakken også, en stålorm. Tatt med 60 makro. Og her er det bare at jeg er i plan med sommerfuglen, så jeg får alt skart. Tatt med 60 makro. En vortebiter. Litt rart at den har fått det navnet. Er det ikke det? Nei? Hva er det? Du har jo peiling, du. Å oh, ja, ja. Bortebiteren er grønn. Ja, var det jeg satt og lurte på, men den var helt lik. Ja, ja. Ja. Tatt av med 60 millimeter. Igjen tandempositur. Tidlig om morgenen. Svagt, fint morgenlys. Og det å få fram alle disse fine detaljene. Og her er det en som svinger seg. En liten varehøne på svingtur. Og her er det flere som svinger seg. Ja, den ene er vel mer opptatt av å gjette. Og så tatt med fokusstacking her sånn. Må jo ha fram detaljene her. 60 millimeter. Når det gjelder hva slags format jeg bruker, så varierer jeg litt mellom det å fotografere kvadratisk, sånn som her, hvor det var litt å få den der lyse sirkelen bak blåvingen her. Andre ganger så er jeg kanskje mer over på det formatet her. Og det er litt sånn at det er avhengig av motivet. Vi kan se litt forskjellen her. Det er et kvadratisk og et litt annet format her. Så jeg er 2-3 eller kvadratisk. Og noen ganger så er det 16-9, sånn som her. Det fine med 16-9 er jo at du fyller, når du skal vise presentasjoner, så fyller du jo hele bildeflaten. Så jeg prøver å bestrebe det noen ganger når det er mulig. Og her var det jo veldig flotte, fine reflekser i bakgrunnen og sånne ting, så her var det liksom ikke noe vits å gå clean innpå. Her kunne jeg ta med litt mer. Og det er litt sånne ting man kan tenke på når man er ute, at det er ikke alltid man skal gå tett på. Noen ganger kan det være fint å ta med litt mer. Dette med variasjon. Her er det en som sitter i blomsterenga, tatt kvadratisk.
Samme sommerfuglen, litt tettere på, med en 16-9. Og så variasjonen her. Setter vi disse to opp mot hverandre, så ser vi litt de to forskjellige typer bilder. Her har vi en øyenstikker som har mistet hodet, faktisk. Den ligger på vannflaten her. Det er fascinerende. Du går langs en bekk og noe vann, og du kikker, og plutselig så ligger denne der dekket med flotte vanndråper. Så er det bare å stå og jobbe med 60 makro og fotografere. Og da er det jo fristende også å gå litt tettere på og bare ta den vingen som er dekket med masse vanndråper. Ja, det nytter ikke å vasse ut i vannet. Så man står litt krokete for å få tatt bildet. Det er helt klart. Og så prøvde jeg å komme tett på her da. Hvor jeg bare har tatt med litt av vingene nede og så hodet. Så ser litt spukke ut. Så her står jeg ganske krokete for å få tatt bildet. Så her hadde jeg ikke noe 90 makro, så det var på håret at jeg fikk tatt det bildet der uten. Så nå er det litt enklere. 60 makro igjen. Linnea. Det er ikke store blomsten det heller. Og her, sommerfugl. Fantastiske mønster og farger. Fotografert ifra siden, sånn at du får hele skarphetsplanet på sommerfuglen og får en god dybdeskarphet på den. Og i 16-9-format. Og her, fokus-stacking på buorm. Jeg vet ikke om det er mange som har gjort det. Tatt med 60 mm. Du har gjort det, ja. Ja. Her er det sånn at hvis du legger skarpheten på nesa her, så er det nesa som blir skarpt og ikke noe annet. Og da er det helt umulig å se hva det er for noe. Så 62-8. ISO 1600. 30 mm. Og vi ser jo detaljer også her. Det er utrolig fint når du får fram disse detaljene. En eller annen plante som hang så fint. Hva kalte du det? Hjertegras. Hjertegras, ja. Ja, ja, ja. Jeg tenkte på øredobbere når jeg så de der. De var jo kjempefine. Hjertegras, ja. Mye mønster og fint å fotografere når man er ute. Her er det en som har krøllet seg sammen. Så kan man bruke makroblitz, ytterligere få fram flere detaljer i bildet. Det er STF 8 makro som jeg har brukt her sånn. Og det er ganske utrolig hvordan disse blitzene får fram detaljer altså. Det fungerer det også. Det er, du setter en sånn tidsdelay på den, sånn at han rekker å lade. Ja. Så da... Ja, her er det fire øyne som titter fram. Edderkopp imot solnedgang. Makro. Med den så kan du på en måte viske ut alt det andre og bare legge fokus på en liten detalj i bildet. Her er det noe, tror jeg nesten ikke å si, mose eller lav, som vokste på en stein. Jeg fikk jo den makroen mens det fortsatt var is og snø. Så her var jeg ute og tok bilder av noe is med vanndråper på. Og litt av det fine med den 90 makroen er måten den på en måte visker ut både forgrunn og bakgrunn, og skaper en sånn veldig dus, fin flate i bildet. Så det er litt forskjellig fra den til 60, at det er lettere å få denne fine, duse innrammingen av bildene.
Her var det en frosk som var litt skremt. Igjen dette med bare rusle litt sånn på jakt langs elva, og så kikke, og så ser du plutselig en flott isformasjon med to øyer som titter opp. Og da var det kjekt med makroen. Og hver vår så er jeg ute og snuser på våren, eller ute på snuser på blåveisen, mener jeg. Og det er ikke noe unntak i år. Jeg var veldig spent når jeg var ute nå med 90 makron, og så se litt hva man kunne få til der. Og her ser vi litt av den der duse, fine forgrunn og bakgrunn du får med denne 90 makron. Så har du et veldig lite skarphetsområde i midten, hvor blåveisen er. Samme her. Tidlig morgen med litt fint morgenlys. Og igjen, bare innramma med andre blåveiser, så du får denne fine, duse innramminga. Og det blir ganske sånn delikat med den der 90 millimeteren. Så veldig fin å jobbe med. Og her, tidlig morgenlys. Her ser vi litt av den bouqueten du får på 90 millimeter, med de fine refleksene i bakgrunnen. Vi kjører hele tiden full åpning? Veldig ofte full åpning, ja. Så blender jeg ned hvis det er ute etter å få litt skarphet, så kan jeg blende til både 8 og 11. Det fungerer fint. Og her, kubjeller. Der fikk jeg, tok jeg nå bare for noen dager siden i motlys. Så her ligger jeg på litt avstand med 90 mm og fotograferer rett imot. Da har jeg brukt Blender 8 for å få dybdeskarphet på alle tre. Og det er litt det at man bør sjekke i søkeren når man har tatt bildet, gå inn og zoome inn, og så sjekke om skarpheten sitter. Så du ikke kommer hjem med at den ene er skarp, og ikke de to andre, eller noe sånt. Sånn at du får alle sammen skarpe. Så kan man også bruke fokusstacking, da, men her blåste det så fælt at disse svaia frem og tilbake. Så det er da siste bildet der, så da takker jeg for oppmerksomheten, så kan vi ta noen spørsmål sånn helt til slutt. Takk for meg. Ja, noen som har noen spørsmål? Eller, ja, Morten.